skal vi prøve å få oss en Voltorb. Går vi gjennom her. Her har vi vært, det er lenge siden vi har vært her nå, vet du. Planen var liksom ikke å ha Voltorb når jeg passerte her sist. Men nå er det det, så i det grasset her, og hadde vi hatt Surf, så kunne vi reist ned og få tak i Magnemite. Derfor så vidt der nede, så Magneton har jeg ikke brukt noe særlig heller. Men jeg har også tenkt på hvilken Pokémon jeg skal bruke for å... For her er Pokémon level 10. Vi har Beedrill, Devips. Jeg kan vise frem Pidgeot som jeg har her også. Måtte jeg på å fly. Her har vi Pidgeot, vet du, som jeg har fått trent opp og utviklet. Vi starter med Veps, så hvis vi møter på Voltorb etter hvert her, så får vi fått ned livet dens litt. Vet du, Voltorb? We got Voltorb, level 16. Bruker vi Cut for å få ned livet dens litt i landet. Håper ikke han har noe Thundershock eller noe sånt nå, for da kommer det til å gjøre vondt på Veps. Åh, bruker jeg det Screech som høres helt forferdelig ut. Forferdelig lyd. Kom igjen, Veps, få ned litt mer. En til. One more. Åh, daven. Ikke får crit nå. Ok, nice. Så, great ball. We get a Voltorb, usually found in power plants, easily mistaken for a Pokeball. They have zapped many people. Og den Pokemon her er faktisk, hvis du bare kaller ball, enten ball eller balle. Jeg vil ta ball. Ball skal du få lov til å hete. Alright, da har vi den ute. Da flyr vi tilbake hit, for der ser dere på venstre siden her. Så kan vi faktisk gå den veien, framfor å gå på høyre siden. Den er faktisk, det burde være kortere. Vi kommer til å gå den andre veien også for å ta de trenerene, men den tror jeg vi skal gå når vi har fått grindet opp og fått trent opp ball litt. Så vi kan faktisk bruke den i par av de kampene. Det tror jeg vi skal gjøre, og da skal jeg også få fanget meg Exeggut, forhåpentligvis, i safari-zonen. Så jeg går inn bare for å prøve å gjøre det egentlig, så... Se om vi rekker å gjøre det i denne sesjonen her, begynner veien ned til neste by, gå innom safari-zonen og fange Exeggut, så da har vi det fulle laget med vårt, som jeg tenker. Og så... ja, det er det som er planen, og så tar jeg Grindr før neste sesjon da. Vi ball, vet du. Så tar vi også med vår Sly. Det er veldig rart å bare ha en pokeball som et av folka på laget her. Da har vi ballbøtte. Tackle og Screech, det er det eneste moves han har akkurat nå. Jeg håper han lærer mer moves når vi trener den opp. Den burde gjøre det. Alright, nå skal vi møte Snorlax. Kan enten poison eller paralyseren. Vi kan også få til å sovne. Jeg vet ikke om han har en move arrest, sånn at han fyller opp liv igjen. Hvis ikke, så har vi Psycho til å... Vi starter med Koba, bare for å få ned livet dens litt. Jeg har lyst til å fange Snorlax. Det er to Snorlax jeg kan fange. Jeg har lyst til å egentlig fange begge to. Jeg har Great Baller. Da tar vi planen her å få ned livet dens litt med Koba, og så tar vi muligens å bruke noe hypnosis på når får den til å sovne. Jeg har 13 Great Baller. Vi setter på at det holder. Jeg kunne også brukt noen flammepokémon, det tenkte jeg på her om dagen jeg kikket gjennom Pokédexen, at jeg kunne også brukt Rapidash. For jeg synes det er veldig kul, men hvis jeg skal... Jeg har planer egentlig å spille Pokémon Yellow også til Gameboy. Så kanskje jeg bruker den der, jeg vet ikke. Da vet jeg ikke om jeg skal... ta opp og lage videoer sånn som jeg gjør nå, eller om jeg bare skal streame det, jeg vet ikke. Men da kan jeg bruke de Pokémon jeg tenkte sånn ellers da. Victory Bell har vært litt moro brukt også, ikke sant? Så da skal vi se, vi starter med Koba, ja. Alright, Snorlax, Sleeping Pokémon, Blacks the Way. Ja, men da har jeg Pokéfløyta. Må jeg gå inn og faktisk bruke den.
Snorlax woke up. It attacked in a grumpy rage. He's mad! Og Snorlax er en av mine favoritt-Pokémon, så jeg skal selvfølgelig fange den. Okay, vi tar litt Body Slams for å få ned livet dens litt. Jeg vet som sagt ikke om den har rest. Jeg tror det, og da fyller den opp livet sitt igjen, så den er litt... Kan være litt kødden. Åh, oh, damn, det var critical hit, ja. Ok, jeg håper ikke du blir poisona. Ah, fuck. Jeg ville bare gjøre det for at den skulle... Ah, shit. Ok, han brukte heldigvis rest. Det var egentlig veldig bra timing på den. Jeg brukte poison sting for jeg ville at han skulle være, ha livet litt lavere. Og så... En av de få gangene jeg ikke ville poisonet Pokémon, så ble den poisonet. Det var veldig dårlig timing. Men da hadde den i hvert fall rest da, så da var jeg safe, med tanke på... Brukte rest igjen? Seriøst, endelig når jeg får den ned på rødt, så bruker jeg en rest. Jeg har ikke tenkt å kille deg, jeg skal bare ha deg på lavt, så lavest mulig liv, så at jeg kan fange deg. Holy shit. Nei! Hver gang jeg får den ned. Det er tre ganger nå. Oh my god, nå bare spammer han rest. Nå bare spammer han rest, ass. På tom, ja, selvfølgelig har jeg det. Ok, kan jeg få han til å... Jeg er redd for at han skal bruke rest igjen nå. Kan jeg få han til å sovne? Hypnosis. Og så prøve å få han til å... Prøv å fange den nå, for jeg vet ikke om de moves jeg har her nå, om jeg kan få den litt lavere headbutt, jeg er litt fattig for å kille den. Jeg tror vi bare prøver Great Ball. Så jeg vet ikke. Nei, jeg tør ikke, jeg tør ikke å prøve en headbutt, for jeg er redd for at enten så killer jeg vinn, eller så critter jeg vinn og killer den. Ok, vi prøver, jeg får bare ett rist, så jeg må få den litt lavere. Ok, nice. Men du våkner selvfølgelig, men da får du bare sovne igjen. Da får du bare sovne igjen, uten å miste... Jeg får livet tilbake. Nå har jeg det på det beste jeg kan. Jeg har de beste pokeballene jeg har, så nå må det funke. Yes. Snorlax is man. Very lazy, just eats and sleeps as its routined bulk. Builds, it becomes steadily more slothful. Alright, og jeg kaller veldig ofte Snorlaxene mine for Bob, så jeg kaller den her også for Bob, jeg synes det passer. Jeg vet du, og da skal vi bruke denne veien, hva er det som er opp her? We're going riding together. I'm going for a ride with my girlfriend. Ok, ja, det var... Ikke noe interessant her oppe. Her skal vi bruke den, vet du. Og her kommer vi til å møte et par trenere her. Stemmer, jeg burde kanskje fylle opp. Ja, for jeg vil gjerne ha... Vet du, jeg har revives. Jeg gidder ikke å gå tilbake til Poppa-setteren nå, så da bruker jeg revives. Revive for å få opp Koba igjen. Revive og Super Potion. Da skal vi bruke Koba litt rann her. Det er brukt opp... Ja, stemmer, jeg brukte opp alle bodyslammene, ja. Shit, ja. Håpet at Trash, at vi kan bruke det. What do you want? Hvis ikke, så får vi bare gå tilbake, og så... Fylle opp livet på Pokémon, da. Det er sånn bikerne ser ut her. Veldig, og... Det ser... Er det sånn... Hva heter den sveisen, da? Er det pig-sveis det heter, når de har den rett opp?
Det brukte opp alle både stemmen min, ass. Og leksen var ganske seig. Bam, bada bam, bada bada bam. Don't you dare laugh. I laughed. Nice bike. Hand it over. Nope. Ha meg etter genseren her, for nå ble det ganske hett her. Det var Q-ball, det er det denne episoden heter, ja. Så ut som en skurk fra Teenage Mutant Ninja Turtles eller sånt nå. Chop, ja. A job. Åh, det var deilig. Det var jæklig varmt her akkurat nå. Ut og crit du også, da. Stab du ned, asshole. Slutt å quit! Dæven at Koba faktisk klarte det, det var imponerende. Knockout. Yes, it was. Ingenting bak her. Ja vel. Alright. Vi stikker tilbake, som sagt, for å heale. Få tilbake bodyslammene våre og sånt, der jeg har lyst til at Koba skal få et par leveler her nå. Vi må også hente vår sønn Ivy etter hvert her også, men jeg har ikke egentlig planer om å bruke den i på laget. Vanligvis har jeg liksom kanskje hatt Vaporeon eller Jolteon på laget, men det har jeg ikke planer om nå. Out and play, little mouse. Altså, jeg blir kalt rotte, men nå har jeg blitt kalt mus også. Ok. Killer han ikke den da. Jeg trodde, altså poison er super effektivt mot fighting, men det er ikke det kanskje i det gamle spillet her. Faktisk. Cuba level 30. Først så kaller du meg mus, og nå kaller du meg råtte. Hey, you just bumped me. Yes, I did. I fucked up your bike. Kjørte bare inn din bakfra. Men jeg har jo en sykkel, mens du har motorsykkel. Det er jo en forskjell, da. Wheezing! Det er vel 30. Holy shit. 33, mener jeg. Level 33. That's crazy. Å, damn, tåler litt, da.
Jeg prøver på en hard drill, for hverken bodyslam eller thrash kommer til å være så kraftig her. Treff da, kom igjen. Treff. Jeg har ikke treffet på opptaket enda. Jeg treffer overraskende mye på Game Boy Color-versjonen når jeg spiller den. Kom igjen. Jeg kan treffe mens. Når ikke den er skadet av alt, jeg på å si. Der ja. Nice. One hit KO! Måtte jeg gjøre hvis ikke så hadde det tatt veldig lang tid. Kaboom! Kaboom! I'm feeling hungry and mean. Ja, jeg kan være litt... Håper å si... Ikke dårlig humør, men jeg er definitivt... Hvis jeg er sulten, så... burde jeg få i meg noe mat før jeg blir bedt om å gjøre masse ting, holdt jeg på å si. Og ikke gjøre masse ærner og... gjøre mye tjenester og sånt hvis jeg er på tom mage. Det går ikke. Bad, bad, bad. Yes, you are. You're very bad, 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 bad. Sure, I'll go. I'll try. Disable body slam. Får vi masse quits her? Good job, Koba! Be mad. I don't care. Se bare, her går den av seg selv, for her er det tydeligvis veldig nede på bakken eller noe, tror jeg. Her tror jeg vi kan fange Ponyta, blant annet, og The Duo, tror jeg. Skal jeg fortsette å ta trenerene? Jeg har egentlig litt lyst til å gå ned og få tak i Execute, egentlig, men vi tar trenerene. Vi er nødt til å ha Koba som kommer litt høyere level. You heading to Fuchsia, eller Fuchsia, jeg vet ikke hva du sier. Sier det, men ja. Faen, hvor mye tåler den der isingen, altså. It is beefy as fuck. Sly crit der, ja. Good job, Sly. Bam, bada, bam, bada, bada, bam. Crash and burn. What do you want, kiddo?
Og det var jo, jeg vet ikke om det var når jeg spilte på Stadium, den randomizer-greien eller hva det var for noe, men da hadde jeg også en Dodrio. Jeg synes det er veldig kult det der tri-attack-greiene, for det er jo et angrep som er normal move, men det har sjans til å gjøre at den du angriper blir enten poisona, burna, isa. Det er tre forskjellige typer moves. Det på en måte, eller jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men jeg tror i hvert fall det. Og choke, ja, ok, her tror jeg vi skal safe'en og kjøre inn Psycho. Og choke, som poser. Whoa.